Velkommen til Drammen Harry TV! Hei, Drammen! Det var ikke stort å gjøre, hvis du ser på oss! Enkelte folk, sånne ulernpølser og bygderumper og sånn, sier at alt som godt, det ikke bra for deg! Nei, stemmer ikke det, vet du! Det de råtne tinga i livet som ikke bra for deg! Ja, det blir sånn som krig og hungersnø og naturkatastrofe! Det det som ikke bra for deg, ikke sant? Par øl og litt potetgur kan ikke konkurrere med det, vet du! Nå hørte du sist på nyheten da! 500.000 i Kina ble da hjemløse på grunn av en halv liter pils. Ikke sant? Skal du drekke mye øl, skal du spise mye pianøtter og potetgull hver eneste dag, så det viktig å trimme. Trimtroller var fra Drammen, vet du dere? Hei, Drammen! Og vi snakker om trimming, så mener vi forbrenning av kalorier. Og det ikke snakk om de kaloriene som du bruker ekstra, fordi du er så drita at du må leite for å finne huset ditt når du skal hjem. Nei, eller når du skal kjøre omkopp med naboen med handlevognen der i supermarkedet. Nei. Eller når du må klatre over kjæringer i senga når du skal legge det. Nei, vi snakker om å drive med sport. Og da snakker vi om ordentlig sport. Ja, sport. Vi vet at mange av dere som driver med synkronøldrekking, og det gøy. Ja, 1, 2, 3. Det er gøy, men det er ikke noe sport. Nei. Og så er det ikke noe trim heller. Trim er når du gjør noe som er gøy, som gjør at du kan forbrenne kalorier dine. Yep. Derfor har vi laget et eget trimprogram, sånn at du kan holde deg i form. Yes. Og hele denne biten du skal få se nå, klarer vi å lage på under 14 dager. Du sier ikke sånn til publikum da, er du dum eller? Hva faen, det er jo sant jo. Ja, men faen, du kan ikke si sånn, vi er profesjonelle. Dum eller? Ja. Har alltid undertøyet i fryseren over natta, og tar det rett ut derfra på kroppen om morgenen. Gå på en restaurant og finn noen du ikke kjenner som spiser middag. Ta hamlisgrepet på dem uten at de har satt noe i halsen. Dette er det du kan gjøre ved juletid, men det er jævlig effektivt for å bli kvitt juleølet. Sett deg på fanget til julenissen, og forsøk å tunge kyssen. Her er en som er veldig morsom, og som virkelig kan ta på kreftene. Dette er hva vi kaller powertrim. Hallo, min gode mann. Du har akkurat blitt valgt å bli statsminister i Norge. Du har nødt til å komme til Stortinget med en gang. Jo da, kom. Du må komme til Stortinget, eller? Jo. Nei. Du er Norge statsminister, jo mann. Kom igjen. Nei. Sterk du er da. Her er en form for trim som garantert får deg til å gå ned i vekt. Enten så forbrenner du uante mengder kalorier, eller så trenger du aldri å veie deg mer. Hei! Jævla sopere! Hei!